Da skal vi lage en kobberramme. Det er en øvingsoppgave med kobberrør. Hvor vi skal lære oss å måle senter. Vi skal kappe i rette lengda, og vi skal lodde. Da skal vi se på målene på tegningen vår. Og hvis vi ser her nå, så skal den være 250 mm fra senter der til senter der. Fra midt i rør til midt i rør. Hvis vi kapper det røret her nå 250 mm, så blir det for langt. Derfor så må vi finne ut hvor mye bygger albuen. Røret stopper her. Hva er målet herfra til midt i der? Og det er omtrent 7 mm. Det vil si at skal vi få den her riktig, så må vi totalt trekke ifra 14 mm. Så da skal den her være 23,6. 236 mm. Da skal vi kappe kobberrøret på 236 mm. Da måler vi. Da setter vi den på enden, og så merker vi på 236 mm. Når vi kapper kobberrøret, så bruker vi til dette en rørkutter. Da setter vi trinsa på rørkutteren, som heter, altså den som skjærer gjennom røret, på blyantstreken. Strammer litt forsiktig. Tar vi en runde, strammer vi litt til, og fortsetter sånn. Vi cirka en runde, strammer litt forsiktig. Der, nå røret kappet av. Nå har vi kappet røret. Når vi kapper røret med en rørkutter, så får vi en sånn kant inni, og den vil vi ikke ha i røret. Da bruker vi den her som kalles for brosj til å få bort den innvendige kanten. Da har vi fått tatt bort den innvendige kanten. På en sånn liten dimensjon som det her, som er 15 mm rør, så kan det være litt ekkelt å bruke den utsida av denne brosjen for å ta utsida av røret, hvis vi skal ha bort noen grader der. Så derfor så kan det være like greit å bruke en vanlig fil til å ta de graderne. Da har vi fått kappa til alle rørene, og da har vi klart det neste steg, og det er å pusse av det oksiderende belegget som er utenpå røren og inni rørdelene. Og så krøller vi til pussematta litt, og pusser inni moffaen og utenpå rørene. Da har vi pusset alle rør og rørdeler. Neste steg da. Da skal vi ha på loddefett på alle skjøtene. Loddefettet har en rensende effekt, og så er det også med på å gjøre at loddetinnet trekker inn i moffaen, at vi får en kapillareffekt som gjør at tinnet trekker inn i moffa og gjør skjøten tett. Loddefettet kan være et etsende, så her er det greit å ha på seg handsker når den skal påføre loddefettet. Det er på tynt lag med fett rundt røret, ca. 1 cm innover. Da har vi smurt loddefett på alle delene og satt sammen rammen. Da må vi passe på at alt sitter godt sammen. Og så må vi kontrollmåle om det stemmer i forhold til tegningen. Det skal være 250 mm her, og her, og der, og der. Her er 250. Der er 250. Der er 250. Og der er 250. Fra midt i det røret her, og til midt i moffa, så skal det være 125 mm. Det har vi der. Og fra midt i den her til midt i T-røret, skal også være 125 mm. Det har vi der. Det siste målet vi skal sjekke er fra midt i T-røret til enden av kobberrøret her. Det skal være 100 mm. Der, det ser greit ut. Da skal vi sette lodderamma i skruestikka. Og når vi lodder den her nå, så passer vi på at vi lodder den mens den hele, alt er satt sammen. Så må vi også sikte og se at den er parallell. Litt retting her, skal vi se. Så skal den være parallell i forhold til resten.
Ja, der ser den bra ut. Da har vi klart å lodde skjøtene. Da bruker vi loddetinn, og vi bruker en turbotorch propanbringer. For at vi skal lodde nå, så må vi varme opp til ca. 200 og litt over 200 grader. Da begynner skjøten å bli så varm at loddetinnet vil flyte og trekke inn i skjøten. For å finne ut om den er varm nok, så må vi prøve med loddetinnet etter at vi har varmet litt, og se om det flyter rundt. Der. Nå flyter det rundt, og vi har som en sånn sølvring. Det skal vises hele veien rundt rammen. Da tar vi ser over om det er tinn rundt alle skjøtene. Sølvringen er på plass rundt alle skjøtene. Nå har vi lodda denne kobberrammen med en turbotørs propanbringer. Når vi bruker den, så må vi forholde oss til reglene i varmearbeider. Og er det plasser hvor det er spesielt brannfare, da kan vi velge å bruke en slik elektrisk loddetang i stedet. Da er brannrisikoen mindre. Den fungerer sånn at du har den rundt kobberrøret, og så blir området oppvarmet. Og så tilfører vi loddetinn, uten flamme. Når lodderammen er ferdig lodda og begynt å bli kjølet seg ned litt, så er det greit å pusse over med pussematta. Sånn. Da har vi klart å trykkprøve kobberrammen med vanntrykk. Koble på slangen her. På slangklemme. Og så setter vi på vanntrykket. Der. Det blir godkjent. Kobberrør er det vanlig å bruke til vannledninger. På forbruksvann i boliger.